Sult kan utryddes. Vi vet 1 av 9 mennesker i verden i dag sulter. Men innen 2030 så skal vi ha klart å utrydde sult. For å få til det så må vi ha et mye større fokus på klimatilpasset jordbruk. Fordi vi vet paradoksalt nok at det er småbrukere, matprodusenter, som i dag er flertall av de som sulter. Så vi må hjelpe bøndene til å produsere bedre og mer effektivt, sånn at de selv skal slippe å sulte. Det andre som er viktig er at vi vet at jordbruk er jo ansvarlig for 30% av globale utslipp, som medfører at vi får stadig økende klimaendringer, og at klimaendringene skaper ekstreme værfenomen som rammer de fattigste hardest. Så vi er nødt til å takle klimaendringene, stoppe utslippene og reversere utslippene for å kunne utrydde sult innen 2030.